Dere lurer sikkert på hvordan min hund kan velge min sminke og mitt antrekk for dagen, men det skal jeg si at det blir ikke noe problem. Ikke sant, Bobo? Det er på tide at jeg begynner å fikse meg litt, nå som jeg har vært så lat på det de siste dagene. Hvem er vel bedre til å hjelpe meg med å bestemme hvordan jeg skal fikse meg enn min egen hund? Foran Bobo så skal jeg sette noen alternativer, og det alternativet som hun snuser på først kommer til å være det som jeg må da bruke. Bobo er litt sinnet på meg i dag fordi hun har fått løptid for første gang, så hun er nødt til å ha på seg en truse, så vær så snill, vær snill mot henne i kommentarfeltet, si at hun ser bra ut. Hun føler seg litt sånn... Føler seg litt drit, kan du si. Jeg er spent, og jeg er klar. La oss sette i gang. I'm so sorry, Bobo. Vi skal starte med naturligvis hvilken primer jeg skal bruke. Her har jeg to. Enten Revolution Pro, den her elsker jeg og bruker nesten hver dag. Eller så har vi denne lille fra Smashbox. Den er jeg faktisk ikke like glad i, selv om det er mange som sier at den er så bra. Det er jeg uenig med. Nå skal du få to alternativer. Enten den eller den. Let's go. Aha! Der så dere hun gikk for... Revolution Pro. Veldig bra, Bobo. Dette blir da altså primeren i dag. Noe som jeg er veldig glad for som sagt, denne er jeg ikke like glad i. Det neste er naturligvis foundation. Her har jeg to forskjellige. Det er Fit Me Matte Poreless. Denne er den som jeg håper på, for jeg elsker den, og den er ikke så mye. Så har vi Dream Satin Liquid. Denne brukte jeg hver dag før, når jeg hadde så syndsykt mye sminke. Den er cakey. Den er fulldekkende, og da blir det plutselig veldig mye av det her, så jeg håper du velger den. Hvem er de? She loves it! Fit Me. Det er en sted å si det. Nå skal vi videre til contouring. Der har vi Stick, Wonder Stick, som er noe nytt som jeg har begynt med, som jeg faktisk liker veldig godt. Ellers så har vi Sculpting & Glow Revolution Pro. Som rimer, som er veldig gøy. Hvem er disse to? Ok! Så ser det ut som jeg jukser fordi jeg får alle valgene jeg vil ha. Men hva kan jeg si? Jeg og Bobo er vel bare like da? Dette er egentlig et produkt som kan bli feil begge veier, fordi jeg bruker ikke blush så mye. Men jeg har en som er strobe blush, som er litt mer naturlig. Ellers så har vi Astra, og den her har jeg hatt i 100 000 år. Hvem er disse to? Så er det highlighter, og da har vi Annabelle Minerals. Den her er sånn loose highlighter, som er litt sånn glitter, som er veldig, veldig mye. Den er veldig, veldig pen. Kanskje ikke til den looken som Bobo lager her nå. Ellers så har vi Too Faced. Bobo har jo virkelig likt de nøytrale valgene her i dag, så la oss se om hun fortsetter den, eller om hun er en glitter girl. Bobo, hvem er disse? Det ser ikke ut som Bobo har lyst på noe highlighter. Da får vi gjøre det da. Det er jo min favorittdel, men... Ok. Nå også er jeg veldig nervøs for dette. Nå skal du bestemme om jeg enten bare skal ha mascara, eller om jeg skal ha vipper. Før så elsket jeg å gå med vipper hver dag. Nå er det sånn at jeg bare synes at det blir så sykt mye på en hverdag. Så jeg håper at du velger bare mascara. Men nå ser det ut som om jeg er litt trøtt, rett og slett. Så vi får se om hun gidder å velge noe som helst. Vipper eller mascara? Hvem er det virkelig? Nei, er du sikker på det? Er du sikker på det, ja? Du har sol? Ok! Helsiken. Jeg trodde vi var på en viss bølge her, ja, men ok. Vippene passer sikkert kjempebra til den naturlige looken din. Over til øyenbryn. Den her, med sånn brun tipp, representerer naturlige bryn. Imens den her representerer fyldige og fashionable brows. Naturlige bryn, så alt skal være naturlig unntatt kjempestore vipper. Ok, sist men ikke minst når det kommer til sminken, så er det om jeg skal ha naturlige lepper, altså bare en liten liner, eller
Om jeg skal ha leppestift. Hvem av disse? Liner. Nå skal vi over på hår. Og denne tynne strikken representerer at jeg ikke skal ha det opp. At jeg skal ha det da altså ned. Den tjukke strikken representerer at jeg skal ha håret mitt oppsatt. Oppsatt! Og så til sist, men ikke minst, skal antrekket mitt være fashionable slash fint, eller skal det være chill? Vær så snill nå. Tenk på hva jeg vil. Bobo, vær så snill. Jeg så at du vurderte den her først. Er du sikker på at du vil ha den? Så sier vi takk til deg, Bobo. Takk for å være på set. Da er det på tide å teste denne looken som Bobo har så hyggelig valgt ut til meg. Starte naturligvis med primer, og Bobo valgte Revolution Pro, som er en primer med mye glow, som er perfekt om sommeren. Og samtidig så kan du lett påføre foundation på topp. Så imens jeg lar det sitte i litt, så skal jeg gå videre til øyenbryn, og da skal jeg bruke den blyanten her, som Bobo valgte. Og herregud, det er lenge siden jeg har brukt blyantspisser. Jeg skjønner ikke hvorfor øyenbrynene mine er så stygge nå. Videre til foundation så valgte Bobo Fit Me av Maybelline. Hvorfor ser det så rar ut i dag? Videre til contouring så skal jeg bruke Wonderstick. Og så er jeg veldig spent på hvordan det her kommer til å gå med håret mitt, for nå har jeg akkurat farget etterveksten min. Det blir spennende å se. Det blir vanskelig å blande helt inn i håret, altså. Highlighter ville jo ikke Bobo at jeg skulle ha. Så da blir det ikke noe highlighter, men det blir bittelitt grann strobe blush. Blush blir alltid så mye på meg. Jeg synes at folk ser veldig fine ut med blush, men på meg så blir det bare så sykt mye. Så blir det øyevipper. No matter where life takes us, nothing could break us apart. You know it's true, I just wanna be with you. Why don't we rewrite the stars? Say you were made to be mine. Everything, nothing could keep us apart. Song? Over til leppene, så skal de være neutral, men med litt liner. Så da tar jeg først denne lineren som er veldig naturlig. Og så bruker jeg bare litt vaselin. Og sånn her ble sminkelooken. Jeg vet ikke hvorfor jeg blir så dårlig til å tegne øyenbryn plutselig. Nå skal jeg sette opp håret. Da gjør jeg det bare på the good old fashion way, som jeg pleide å gjøre i mine dansedager. Sånn. Oh my god, det ser ut som jeg har kort hår nå. Hei. Next up, glam outfit. Ok, Bobo, er du klar for å se sluttresultatet? Wow. Hva synes du? Synes du det var fin? Synes du det var fin, Bobo? Du virker veldig stille. Nå ble dette litt dumt. Håret mitt er opp. Jeg har på meg fancy antrekk. Sminket meg, jeg har på meg vipper. Det er dette du valgte for meg. Nå virker du glad. Synes det var fint? Ja, så snill du er. Takk, baby. Takk. Å, så snill du er. Hei, har du tatt av deg trusa?
Bobo. Det her ble altså sluttresultatet. Tusen takk for at dere så på denne videoen. Husk å følge meg! Hvis dere har lyst til det. Så ses vi selvfølgelig neste gang. I love you.